Spennende. Der er det en ball. Ja. Og en kopp. Ja. Plasser denne sprettballen i koppen. Der er den. Jeg er glad jeg ikke er en sånn deltaker. Hvor er sprettballen, da? Ta, pust litt. Her er sprettballen. Plasser denne sprettballen i koppen fra lengst mulig avstand. Ballen må bli liggende i koppen. Kun tredje forsøk gjelder. Kun tredje forsøk gjelder. Dere er så irriterende. Du har 15 minutter. Tiden starter nå. Ja, det var et forsøk. De har altså 15 minutter på å treffe koppen, men det er kun tredje forsøk som gjelder da, og deltakerne som treffer koppen fra lengst mulig avstand vinner, enkelt og greit. Ja, skulle ikke være så hakkende gale å få til denne her, eller? Ja, det kan du si, men la oss nå se for eksempel Hani først. Ja, la oss gjøre det, ja. Det er gøy. Tenk om de andre gjør det for vanskelig for seg selv, så de bommer. Så bare det å få den i er nok til å få ganske mange poeng. Jeg har tre forsøk, da. OK! OK, forsøk nummer to. Ja. Det var forsøk nummer to. OK. Rosie, jeg har en tendens til å si hva den lure tingen er, og så gjør jeg den dumme tingen. Det er så flaut, for det er så åpent, og jeg vet jo hva jeg må gjøre. Ja, og så det du første du prøver på, da, som du da skal gjenskape tre ganger, det er jo ting som en sirkusartist kunne leve godt av hvis den fikk til, på en måte. For at andre tar ikke kaste en sprettball i en kopp og la den bli. Jeg vil jo si det er umulig. Så ambisjonsnivået ditt er jo skyhøyt. Men OK. Er du klar for flere? Ja da. Kanskje vi får se kanskje Leo og Karin og Vidar? Jo, det kan du få. Er dette et forsøk? Ja. Det er tredje forsøk. Ja. Første forsøk. Jeg ser jo ingenting. Andre forsøk. Ja, det holder bra, det her. Det er bare ett forsøk. Nå gjelder det. OK, jeg kjører på, jeg. Yeah! Gikk han nedi? OK, vent. Han trenger bare en liten push. Og der! Der. Der. Det er inni koppen den. Ikke han det? Tredje forsøk. Ja? Det er umulig å se. Ja da! Ja, hva tenker du her da, Leo, om kopp og ball og Jeg tenker at jeg ødela lengden og fikk kanskje 5 centimeter, fordi at det var jo langt forsøk, og så rotet jeg det til på slutten. Ja. Så den gikk i koppen, men Ja, for du gjør jo én der inne, og så gjør du én imellom, og så sier du at nå må han sitte, og den blir jo hengende, og så prøver du en to-tre ganger etter. Jeg òg blir hengende, og så Ja. Det var tredje forsøk som gjaldt, da. Nei, jeg vet, kanskje jeg fikk ingenting. Jeg vet ikke. Jeg tror kanskje du fikk ingenting, jeg, altså. Men ingenting er jo Ja, hva er det? Er det bedre enn noen ting? Nei, det er jo ikke det. Det er omvendt. Noen ting er mye bedre enn ingenting.
Det er imponerende forsøk, da. Du skal ha for liksom. Denne finessen der er fin, men det funker altså ikke. Men det er jo én person igjen. Ja, det er deg. Det kan jeg bare si til de som kanskje skal være med på dette her senere. Liksom sånn, for man vet, er det bra å alltid være alltid den som er alene igjen på slutten? Det har jeg vært veldig mye i løpet av denne sesongen. Og det er ikke bra, det er ikke heldig. Nei, men jeg kan si at nå er det bare å glede seg. Ja. Nå er det bare å glede seg. Kun tredje forsøk, så du teller, liksom, hvis jeg hadde gjort sånn her nå, da. Ei. Var det et forsøk? Ja. Og så treffer jeg på andre. Var det også et forsøk? Ja. Så var det bom. Tredje forsøk, da. Ja vel. Er det mulig? Mente jo naturligvis ikke deg, at du skulle ikke glede deg, men dere andre. Ja. Det var gøy. Og det blir jo ikke noe bedømme der. Det er vanskelig å finne ord. Så da blir med andre poengene, Hani, Lars og Leo, dere fikk jo 0 meter. Så det er jo ikke disk direkte, men det er nederst på rangstigen. Det er 1 poeng. Vidar, annenplass, 5,23 meter. Og Karin, 6,84 meter, 5 poeng. Og nå blir din oppgave å klikke her og se hele episoden inne på Discovery+. Tiden starter nå! Ja, skal jeg peke på klikkeknappen? Ja, hvor er den? Her? Klikk her. Og nå blir din oppgave å klikke her